Ærede president, følgende spørsmål fremmet av Janne Fardal Kristoffersen og stilt av undertegnede. Kunnskapsministeren kjent med at skoleelever som leverer inn sin eksamensoppgave elektronisk og får kvittering på at alt ok, likevel opplever å få en ufortjent og feilaktig karakter på grunn av teknisk svikt, fordi hele oppgavebesvarelsen ikke kommer frem? Hva vil kunnskapsministeren gjøre for å sikre skoleelevene mot slike hendelser i fremtiden? Statsråd Kristin Halvorsen. Etter innføring av det elektroniske prøvegjennomføringssystemet PGS har en stadig større del av eksamensbesvarelsene blitt levert elektronisk, og våren 2010 ble ca. 40% i overkant av 105 000 besvarelser levert på denne måten. I utviklingen av det elektroniske prøvegjennomføringssystemet for eksamen har spørsmål knyttet til sikkerhet vært styrende. Jeg gjort kjent med at andelen besvarelser hvor enten hele eller deler av besvarelsen har kommet bort, betydelig redusert, også sammenlignet med tidligere hvor papirbesvarelser faktisk kunne bli borte i post. Selv om det svært sjelden oppstår problemer med levering av eksamensbesvarelser, det alvorlig for den enkelte som rammes. Og Utdanningsdirektoratet, fylkesmenn og skoleeiere har rutiner for å håndtere slike situasjoner som de stadig forbedrer. Når kandidaten skal levere sin eksamensbesvarelse elektronisk, må de bekrefte at de har husket å lagre sine siste endringer i dokumentet. Eksamenskandidaten blir også gjort oppmerksom på at de har mulighet til å sjekke at riktig dokument lastet opp i systemet etter at de har levert. I tillegg har eksamensansvarlig ved skolen mulighet til å kontrollere at besvarelsene fullstendige. Når en eksamensbesvarelse levert, konverteres denne til et universelt lesbart format, PDF, før den sendes sensor. Opprinnelig innlevert besvarelse lagres alltid i systemet. Jeg orientert om at det har forekommet noen tilfeller der elever har glemt å lagre eksamensbesvarelse før levering. I tillegg opplyser Utdanningsdirektoratet at det i fag der besvarelsen kan inneholde andre elementer enn tekst, har vært noen problemer med konverteringen til PDF. Disse fagene derfor holdt utenfor ordningen med konvertering i det elektroniske systemet for eksamensgjennomføring. Problemet ble oppdaget fordi noen besvarelser mistet deler av sitt innhold under konverteringen. Disse tilfellene var så åpenbare at sensorene forsto at det skyldtes en konverteringsfeil. Sensorene fikk da tilgang til det opprinnelige dokumentet kandidaten hadde levert. Jeg gjort kjent med at Utdanningsdirektoratet fra og med våreksamen 2011 har valgt en ny leverandør og nytt konverteringssystem for å unngå disse problemene fremover. Jeg har lyst til å si at vi stadig må jobbe for å få så sikre systemer for dette som mulig. Det alvorlig for en kandidat hvis denne besvarelsen man har levert ikke overleverer sensor fullstendig, eller hvis det andre ting som skjer underveis. Det som skjer, eller måten man håndterer dette på lokalt, jo i tilfelle at eksamen kan annulleres, det vil si at standpunktkarakteren blir stående. Skåvold Ditmark til oppfølging. President, jeg takker for svaret. Det et tverrpolitisk ønske om at vi får økt grad av elektronisk innlevering, og som også statsråden trekker opp, det har vært betydelige problemer knyttet til papirinnlevering også, slik at dette et skritt i riktig retning. Men det førende for Høyre vil være at elevene aldri må være den tapende part når systemet ikke fungerer som det gjør. Og la meg bare henlede oppmerksomheten til en 10.-klassing ved Kleppestø ungdomsskole, som hadde levert sin oppgave på ordentlig måte, for skolen satt med en kopi av besvarelsen som var fullstendig, men sensor fikk kun innledningen. Når eleven klagde på karakteren, og rektor ønsket å sende inn hele besvarelsen, så fikk man beskjed om at det var umulig. Mener statsråden at det en korrekt tolkning av det regelverket som ligger? Statsråd Halvorsen. Jeg kjenner ikke dette eksempelet konkret. Og håndteringene av hva man gjør når sånne situasjoner oppstår, de skjer lokalt i hvert enkelt tilfelle, og man skal selvfølgelig vurdere det ut fra å ta mest mulig hensyn til kandidaten. Jeg vet ikke hva som ligger bak akkurat hvordan dette skjedde, men det som en mulighet lokalt, det jo at man da sender den opprinnelige besvarelsen hvis den finnes hos skolen.
Skåvold Gitmark til oppfølging. Ja, president, og jeg mener jo det må være det styrende for fremtiden også, at dersom skolen sitter med en kopi av den opprinnelige besvarelsen, så må den kunne legges til grunn dersom sensor ikke har fått hele oppgaven. Her var det tydeligvis en diskusjon knyttet til regelverk, og man fant ut lokalt at regelverket ikke var egnet til at man kunne da benytte seg av den sikkerhetsbackupen som skolen sitter med, selv om rektor ettertrykkelig ønsket å følge det opp, og eleven endte da opp med en karakter som var vesentlig lavere, naturlig nok, enn det han hadde i standpunkt, og stod i fare for ikke å komme inn på, på sitt første valg i forhold til valg av videregående skole. Slik at ett enkelt feiltrinn slik som dette kan ha dramatiske konsekvenser for den enkelte elev, og kan også bety at man får hele utdanningsløpet sitt forrykket. Det, president, må det ordnes opp i, slik at det er et regelverk som legger til grunn at eleven ikke skal være den tapende part i tekniske problemer. Statsråd Halvorsen. President, la meg se litt nærmere på denne konkrete saken. Det er litt vanskelig å saksbehandle eller uforberedt her, men det finnes den muligheten når man lokalt håndterer denne type saker, at man ser på det som var den opprinnelige besvarelsen hvis det har skjedd noen feil i den tekniske overføringen til en sensor. Men jeg vet ikke hva som er forklaringen bak at man ikke har godtatt en slik framgangsmåte i denne saken, og jeg ser gjerne nærmere på dette ene konkrete eksempelet for å se om det avdekker noen svakheter ved det regelverket vi har.